Dette virker. Blir det fint? Ja. Da er det bare å sette iPaden ned og så sette seg ned og se på en fin film. Kanskje her. Nope. Jeg må prøve igjen. Kanskje litt ned. Yeah! Den virker. Virker? Ja. Den virker bra. Det er kjempefint. Jeg tror den er veldig sterk og god. Yeah! Ha det! Vil du ha samme farge inni, eller vil du velge en annen farge inni? Kanskje denne her. At det blir sånn, da? Ja. Mm. Male, male, male. Jeg er endelig ferdig med trehytta mi. Nå skal du få se hvor fint den har blitt. I have brought a friend, Emma. She's been here before when we were painting this treehouse, and now we're gonna watch some cool stuff on my iPad. Cause why not? The finger mat. Jeg synes det er veldig fint og koselig her, fordi den er ganske kompakt, og det er sånn masse fine bilder av trehytta, og jeg synes det er dekorert ganske fint. It's nice and warm, and it's cool.